sitter vi i opposition liksom sånn her. Jo. Sula. Sula? Versus Volda liksom. Sula versus Volda. Ja, liksom. Og velkommen til Losers Semifinals. Dette er Ingvar Vikne. Og med meg er jeg. Og vi skal kommentere denne her Losers Semifinals mellom Julian og Sjefen. Sjefen, nei. Adrian. Han heter egentlig Sjefen, Adrian, jeg kaller han.
se for Julian er at han heldig shield. Nei. Kanskje. Take and punch. Oh my god. Jeg vet ikke hva jeg vet. Hvor den er? Nei. Never. Tydeligvis, han vil ikke gå Violet Path. I don't know why, men... Han har hatt Luigi vært skadet til stilling til Luigi. Stopp! Det er egentlig et ganske good pick, fordi at han, sjefen har en kind of Violet Path. Violet! Han går allikevel. Men hva gikk han Violet? Wow! Nei, ok, ja, jo, han gikk går Violet Path. 3, 2, 1, go! Nå se på dette. Blir det character-sak, eller er det bare rett og slett den beste Violet-konsert i stedet? Altså, det her er en battle av Dragon Ball Luigi vs. Corner til Violet. Er det noe sånn? In baggy versions. Sånn range battle der. Åh, og Peter til Chief. Det er veldig rolig med for Falcon.